Ripe 18-2013, Dos Fregos, Fit Lowprod. That's the best! Ja. Ikke kødd, jeg lover! Ja. Ta med børsa, jegeren og lua, rypene føler seg definitivt trua, gutta klare for jakt. Damene ender garantert som slakt, ensyn sabre dumpa, gutta de jakter på skumpa, det på nærslande skjer. Rypejakten, du trenger ikke mer. Et vanlig navn i Kina, Ming, mot Kypros og Joshua. Helt king. King ordet når vi snakker snass. Rypejakten, en klasse bass. Ryper spiser lite frokost, flæ. Ikke spiser, men du vet, ah. Nå er det ikke Hjalmar som gjelder. Rypen 2013 smeller. Rypene vil passe seg. De kommer for å jakte deg. Nå er det ikke Hjalmar som gjelder. Rypen 2013 smeller. Rypene vil passe seg. De kommer for å jakte deg. Gjem deg! Helga! Rypejakten på jakt et dås. Hjertet blir det plenty av sås. Scheisse. Se på mine feet. Meh. Lukter heller på skit. Vi drikker og fester, ikke glem sig. Ingen av gutta bruker wing. Gutta på bussen, ja de jakter rype. Tjøk bass for en type. På fritiden studerer vi pingviner. Og hvordan de beveger seg på syltinne line. Pingviner de vagra sted. Du må være digg for å rulle med. Pingviner står tett sammen, holder på varmen. Hjertet er skru for reals på skjermen. Varmen som pingviner er høy klasse. Thor flasher bryst og shower sin kasse. Nå er det ikke Hjalmar som gjelder. Rypen 2013 smeller. Rypene vil passe seg. Vi kommer for å jakte deg. Nå er det ikke Hjalmar som gjelder. Rypen 2013 smeller. Rypene vil passe seg. Vi kommer for å jakte deg. Feste svært lite i troppen, men er mye i skogen og ser på soppen. Men når det er snakk om mus, er jegerne alltid fys. Jenny Skavlan for ei ripe, bruker ikke hagla for å skyte. Vi drikker og danser og har det bra, samme gutta som hjelper Helga. Gutta, stemmen min sprakk ikke.